alltid like spennende når kvitt møter rødt. Når byen Trondheim møter byen Bergen. Skal vi kalle det et slags hatoppgjør, selv om det såkalte hatet større mellom Trondheim og Molde. Og da sier Tom Harald Hagen at vi kan vel like gjerne starte den kampen. Klokka passerer 8 hvert øyeblikk, og Grues toppdommer i dribblingen. Han i stand til å sette i gang oppgjøret. Så kikker opp. Skibig! Og der nesten Jonas Svensson. Han får kjørt seg godt. Lechewski. Han en strålende keeper. Han har danket ut Oppdalen i år. God overgangsmulighet for Brann, og skuddet, det dekker ikke Ølund, det går inn! Og det Brann som tar ledelsen på Lerkendal! Så enkelt, Sæversons andre på to kamper! 0-1! Og Ølund, nå har det blitt mange i den gata denne høsten. Så får han tilbake, og så det straffespark på Lerkendal i det Jonas Svensson! Følge Holmvik, og det var unødvendig i de Holmvik på vei ut av feltet. 0-2! Roni Åsins 9. mål i Brann-trøya. Ølund svimmer foreløpig. Oi! Så går den inn! Har du sett på maken, Åstin? 3-0 til Brann! Vi har spilt i 17-22! Den skal jo aldri i verden gå inn på Daniel Ølund! Vandar! Der sitter utligningen til 1-3! Den fjerde skåringen på 20 minutter! Mikael Lustig for andre kamp på rad! Og takk skal du ha, Lustig! Da har vi takket av både Åstin og Samuelsson! Det er kanskje en av de yngste. Åtsjå setter den inn, og det det fjerde målet til Brann! Sånn skal det gjøres! Kim Åtsjå med nummer 14 for året! Og det spiller gjennom Sæversson, som ikke offside. Og skal vi få 1-5! Vi får 1-5! Og det Sæversons andre for dagen! Går det Morten knusende Brannseier. Nå leker han seg. Og der sitter faktisk nummer 6, og det Erik Mjelde! 1-6! Han gjør jo hva han vil, Erik Mjelde. Han rusler rundt i 16-meteren og klinker den inn i hjørnet! Dette kan bli et av de største nederlag stadion! Pritsa kan ta ned, kan også treffe Henriksene. Og inn der kommer Ushaga Bakenga. En redusering til 2-6! Mål med 8! Ja, just for the record! Og skåren igjen av Ushaga Bakenga, akkurat som mot Fredrikstad. Han burde vært på vånen i langt flere minutter enn han fikk. God jobb av Henriksene, og Pritsa igjen. 1-2 ganger, og så snikker han seg inn, og så har vi 3-6! Vi har 9 skåringer på Lerkendal denne høstkveld! Vi har 9 skåringer! Takk! Hagen har kikket på klokka allerede, og i feiten må kun blåse av oppgjøret på stadion i Trondheim. En historisk kamp!
Vi noterer datum 30. oktober 2011. Brann har slått Rosenborg 6-3 på Lerkendal stadion. I 15 år har trønderne snakket om 10-0. De neste 15 så kan man snakke om den høstkvelden da Brann kjørte rett over Rosenborg.